brytere fra verksted og kontor. I huset venter fruen, og på kjøkkenet står mor. De få som blir igjen tar siste sjans å gå i heksedans. 10 000 majonetter spiller inn i 1000 hjem, med Teddy Bjørn i senga og små ting å vise frem. Men ute maner månen uten stans, kom til heksedans. Av sin synd og sjette sans og gå i heksedans. En mann i mørket roper at hans kirke er en skog, at stahet er hans styrke, at hans våpen er en plog. Han vandrer som en kristus uten krans ut i heksedans. Biskopen og nører sine bål. Hans himmel er en vakker drøm, hans vilje er som stål. Men ute synger sårt om skjebnen hans i en heksedans. De følger kun sin egen lov og sår sitt eget frø, mer religiøst enn paven som er radikalt en rød. De spår en bedre